Jeg snakket med deg etter forrige kamp, og du trengte bare en kamp for å bli varm i trøya. Ja, jeg gjorde det. Forrige kamp var litt sånn kom i gang. Første kamp på flere måneder, så ja, nå flyter det enda bedre, og jeg får vise meg fram som en målfallig spiller. Det er jeg glad for. Alt i alt en god dag for oss, der vi skårer mange mål. Skulle helst sett at vi slipper inn mindre, men ja, sånn er det litt i en treningskamp. Du har mye fine kombinasjoner på høyre siden der. Hvordan synes du det har fungert? Nei, men jeg kjenner mange av gutta fra aldersbestemte landslag tidligere. Så meg og Jonas kommer for eksempel veldig godt overens, og han er lett leselig. Han er offensiv i huet, og da er det bare å slippe kula til meg, og så får jeg kombinere videre med de gutta jeg føler meg trygg på. Du må nesten prøve å beskrive skåringene dine, husker du den? Jeg husker at mitt første skudd gikk i tverliggeren. Og så følte jeg at de tre andre var veldig like. Første så tar jeg og plukker opp en andre ball eller noe og setter den på første touch i lengste. Andre så har jeg flere touch på ballen, men gjør det samme fra lengre avstand. Og tredje så tror keeperen vel at jeg skal skyte i lengste en fjerde gang, men da prøver jeg å sette den i nærmeste, og så blir det en deflekt, altså, så går den i mål, så det var jo bra. Det var godt satt. Ja, det var det. Han der også, han satt noen bra. Kom hit. Kom hit. Det var en større prestasjon, ass. Altså. Han har jobbet så hardt for det, så jeg er glad for han. Kom hit, da. Ekte trender. Nei, det var bra. Jeg tror begge vi og hele laget skal ha godkjent i dag. Og nå er det Odd på onsdag. Ja, jeg kom i form tidsnok.